What the fuck you doing, Windows? What? No! I just take that off, now I can take that on. Why the fuck does Windows 10 exist? I'm in the middle of rendering a video! Fuck's sake. Oops. Nei, jeg har mer enn nok lagring. Nei, jeg liker de to hos deg. Jeg trenger hjelp, ja. Ja, det vil jeg ha. Hjelp, vet du. Der. Settings in Windows, til ikke det hjelp jeg vil ha engang! Ja, ok. Ha det bra. Rate us igjen. Sånn, vær så god. Yeah.